Det er så synd for meg at jeg må slå ut Nørjan. Jeg er irritert på Nordland. Han har kronget oss og sett oss i situasjonen her, og jeg synes han har dolka Nørjan i ryggen. Jeg mener at han kunne tatt en jentekamp, men møring er møring. Jeg tenker kun på kroner og øre, så jeg...